games begin. Boom. Der, vet du! Yeah! Nå er vi klar for en ny session. Yeah! Det er meg, Rasmus. Oh. Jeg glemte det her. Det er meg, Rasmus, og ikke Inger Kari. Nei, ikke snø jeg mot... Nei, gå bort! Ja, det er ikke den på... Er jeg med nå? Eller må jeg trykke på nå? Jo, det er med. Jeg er med bare med vattspakene på, liksom. Ja. Eller sånn info om... Ja, I get it. Rasmus er da player 1, og jeg er player 2 i første omgang. Ups, jeg drar alle for å forstyrre litt på skjermbildet, så jeg venter litt. Ja, yeah, whatever. Ja, vi er tilbake. Inger Kari... Er ikke her. Jeg Nei. Husker du var klart å si det, eller ikke? Jeg tror vi var klart det. Ja, ok. Vi stengte deg inn i kjelleren for å høre sessionen her. Ja. Vi gjorde ikke en god jobb, så vi bare fjernet. Neida. Det var vel trivelig å ha litt besøk. She wasn't helping our cause, so we eliminated her. Yes, det er bra. God jul forresten, siden det er snart jul. Hvertfall for dere. Vi skal ikke avsløre noe som helst, men det er vel nærmere jul for dere enn oss. Ja. Altså, vi... til og med dem skjønner jo at vi tar over episoden her før den kommer på YouTube, ikke sant? Tror vi har nevnt... Hvor høy er forresten spilllyden nå? Yes! 39 minus 39,5 decibel. Det går sikkert bra. Satser vi på. Litt høy. Ikke bråke. Hæ? Litt høy, kanskje. Whatever. Skal du skru ned? Jeg er litt bekymret, sånn. Skru ned litt, da. Skru ned litt. Kan vi gjøre. Så hvis det var dårlig lyd i starten, så beklager jeg. Vi har forhåpentligvis fikset det nå. Wow, har du noen peiling på hva vi gjør nå? Nei. Nei, ok. Hva tar du meg for, skulle du si? Nei, jeg glemte at du egentlig ikke har spillet. Skulle du si at det er mitt spill du spiller, men det gjør vi heller ikke. Du spiller ukjent person sitt spill. Ja, jeg lånet av noen. Du burde funnet ut hvem det er, så kunne vi takke personen. Tror det er... Jo, det er Julian Klein. Julian? Ja. Ok. I så fall, hvis det er riktig, så sier vi takk til. Takk, Julian. Selv om jeg har det, så sier vi takk til Julian, siden det er hans utgave vi spiller på. Julian, den beste dvergen jeg vet om. Den beste dvergen jeg vet om. Jep. Kunne han ha spilt i Hobbiten? Jeg er ganske sikker på at han spilte i Hobbiten. Du er ganske sikker på at han gjorde det. Hvem spilte han da? Dverg. Bomber. The fat ass. Tror det, ass. Du tror det, ja? Ja. Sure. Vær så god, Julian. Tror du han skjer på? Nei. Nei. Men jeg skal skikke meg om å sende denne episoden her til han. Du skal? Oh, ja. Bare gjør sånn, bare skje den her. Det er noen som prater om. Han bare, hæ? Jeg får noen til å anonymt tipse noen om det. Ja, gjør det. vent, jeg må kanskje være med som nummer to, ja, hvis jeg skal finne noe. Jeg tok en. Yes, det er best. Jeg kan ikke ta pengen. Men det får kanskje du til. Kom igjen. Der, ja. Hvis jeg dotter her nå. Da hadde jeg blitt så mad, da. Det hadde vært fort gjort, da. Jeg vet. Yo. Du får vise dine skills nå, kan du hoppe opp. Skills? Ja. Jeg vil faktisk si at Super Mario Galaxy ser relativt bra ut til å være på... Åja, det ser helt nydelig ut, egentlig. Wow! Det å være et Wii-spill på Wii. I og med at oppløsningen er vel større nå, er det ikke? Ja, det er 480p oppskalert til 1080p. Det er 480? Ja. Wow! Hadde ikke Wii større? Nei. Det er jo veldig gøy, da. Jopp. Det var veldig dårlig til å ta med den. Du var sånn... Og det var sånn... Det har jeg vel nevnt det før, men greia med... Når jeg fikk med en Wii, og så fant jeg at... Nei, vet du hva? Det her holder ikke. Jeg kjøper meg en PlayStation 3. Ja. Wow. Shit. Så mye bakreva på meg, skulle jeg si. Så alltid når jeg satt og spilte PlayStation 2. Jeg var glad at glasset mitt var tomt, da. Hva er det hele med? På PC-en min. Åh, superpowers!
great. Så alltid når jeg har spilt Wii-spill etter å ha spilt PlayStation 3-spill, så var jeg sånn Ja, det er Nope. Er det samme generasjon, ikke? Ja, ja, det var jo basically det. Men jeg satt og lurt lenge hvorfor PlayStation 3 hvorfor det hadde så mange spill i 720 når det kjører i 1080. Men så skjønte jeg etter hvert at halvvis feil, da. Ja, hva da? Den kjører egentlig i ja, den er i 720p når spillene kjører i 720p. Ja. Så den skifter alltid på en måte. Ok. Men noen spill kjører jo i full HD. Xbox 360, nå når jeg har nylig har fått tak i det, så merker jeg at den har den oppskalerer på en måte. Så selv om spill kjører i 720p, så står det 1080. Ok, det oppskalerer. Jo, men det er sånn, den har mulighet til å kjøre 1080. Ja, den har det. Men så er det mange spill som er i 720. Mm. Og jeg lurer på hvorfor det, hvis den har mulighet til større, men så har jeg skjønt at det tar veldig mye av processing poweren å kjøre i 1080 på den konsolen. Ja. Så at for å få mer spill, så tar det en lavere oppløsning. Mm. Men det skjønte jeg ikke i starten, så var jeg sånn, hæ, hvorfor? Jeg skjønte ikke nok med spill, liksom, til å skjønne at det var en sammenheng på det. Mm. Men nå har jo du forklart meg basically hvordan man lager spill eller noe sånt der. Kan du basically gå hjem og lage et spill, føler jeg. Right, vi spiller på kanalen. Nå sa jeg kanskje litt for mye her. Åh, shit, jeg har ikke på meg wriststrappen min. Åh, oh, herregud. Fuck. Petter. Hva? Du kan ikke bare leke med livet på den måten der. Nei, vet du, jeg må stramme den inn. Kom igjen. Jeg følger med deg her nå. Sånn. Nå sitter den godt. Faen, aldri ta øynene her, vet du. Nei, jeg skjønner. Du har i hvert fall kondomen din på, så det går greit. Ey. Jeg snakker om den, altså. Den rundt Wisp. Hva skal jeg kalle det da? Mye lingo her nå. Lingo. Ja, men hva heter det da? Det du har rundt. Beskyttelse, bare. I don't know. Hva heter sånn som du har på iPhone, når du har noe rundt? Deksel? Nei, ikke deksel. Silikonpuppa. Ja, du har silikonpuppen på remoten min. Ja. Jeg tror det er ganske mange som skjønner hva vi snakker om når vi snakker om kondomen på remoten, så... Jeg tror ja. For, flere folk som skjønner det enn silikonpuppen på hånden, da. For å være helt ærlig. Alright. Altså, hvem er det? Altså, alle som har spilt en, på en Wii og prøvd en sånn spake med sånn kondomskit på, jeg tror faktisk de ville ha skjønt hvis jeg har satt kondomen på den, altså. Altså, det er sikkert noen som tenker, hø, har de faktisk en kondom på den? Og så sitter de, og så sitter jeg og så bare tenker, ja, faen, den er dum. De skjønner ikke at vi kødder, liksom. Apropos dum. Vi er dum. Shut up! jeg kom på et spill vi kan spille etterpå hvis vi blir leia av deg. Ok. Vi klemmer i dere Resident Evil Oddrail Shooter-spillet. Hæ? Det er et Resident Evil-spill som... Wow, wow, au! Shit! Det gikk ikke bra, gjorde det. Oh. Ah. Nei, men hva sa du? Resident Evil... Det er et spill som basically klemmer 1 av 2 av 3 inn i et Oddrail Shooter-spill. Okay. Der vi sitter her og... Pew, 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 med remoten, liksom, sikter på skjermen og koser oss. Wow, wow. To player? Ja. Og så har jeg sånn greier borti hjørnet her. Sånn plastikk... dildo... Nei, men... Plastikk dildo... Ja, nei, hva? Det var litt mer gummi da, men greit. Plastikk gummi dildo? Eller gummi dildo? Sånne plastikk hylse... Faen da, hva skal jeg kalle det? Sånne ting du putter Wii Remoten inn i, sånn får jeg til å skjøte som en pistol og sånn. Åja, ja, ja, Wii Zapper heter den offisielle, og så har jeg en stygg en laget av plastikk, så det skal være sånn shotgun-style. Ja, og har en sånn, jeg har en ordentlig, tror jeg. Eller det er vel Inger Kari sin, da, men... Den offisielle, men det er den som kjører som en sånn liten maskinpistol. Ja, den som følger med crossbow... Crossbow training, ja. Oh. Ja, nei, fordi det har Inger Kari. Inger Kari har tatt med alle Wii-spillene sine og slengt dem inn til meg, så nå har jeg masse flere Wii-spill enn jeg egentlig har. Fordi hun har jo ikke Wii.
foreldrene hennes har gått i, eller mora og ny typen da. Eller ny og ny, han ikke så ny mer nå, men... You get the point! Ny typen til mora, hei mamma. Ja, mora og ny typen som er ny typen til mora. Ikke hennes ny type. Skåna mi har gitt med Wii-spillene sine, det, mens hun har fått sin ny type. Det har vært... Misunderstanding on purpose. Banana. Banana. Jeg tror jeg sa banana uten å mene når jeg sang banana, tror jeg. Ja, jeg tror det var det vart. Jeg får høre på opptaket etterpå hva faktisk sa det. Det hørte sånn ut etterpå. Shit, det er svarte hølene. Wow! Åja, der kommer Benny. Ja, hei, hei. Hallo, hallo. Det er boss time. Og med mindre du er superbesten på bossen, som du sikkert er, så er det en ny episode etterpå, men... Hva mener du? Ja, alright. Altså, hvis du tar den sånn kjempefort, så... Nei, altså, hvis du tar den fort, så rekker du sikkert litt mer, men... Hvis du gjør sånn der flere ganger, så blir det siste gang. Alright! Bomma! Bomme! Balls to the wall! Kalle rødballer. Det var ikke det du sa noen gang. Balls to the wall, eller noe sånt. Yeah. Fuck. God damn it. Begynner ikke å fly sånn sidelengt. Jo, det er jo. Nei. I bunnet. Der. Og nå blir han sur. Han blir rød. Det blir rød når jeg blir sint. Du er rød hele tiden, Petter. Hva er det ikke? Nei, men... Helt enig. Ø. Bokstaven Ø. Æ. Å. Der, ja. Noen dø. You better recognize. Nice, Abudu. Og med det så sier vi takk for Rasmus, og fortsetter med bare Petter. Nei. Takk til Rasmus, Petter. Vi er ikke ferdig ennå, altså. Hvis det var det du trodde. Ja, ja. Det var akkurat ganske lik som lyden. Var du helt klar for å slutte nå? Ja. Sorry, jeg sa det. Hvis du bruker lang tid på bossen, så er... Du rekker en stjerne til. Ja. Go for it. Men... Du var så, så modig for å slutte episoden din. Jeg så det på, jeg har vært nesten skuffet over at vi skulle fortsette. Selv om vi hadde kommet til å ta en episode til etterpå. Det gjør jeg hele tiden. Det kan være en spørsmålstegn. Yeah, yeah, yeah. Åh, flip switch. Yeah! Vi rekker den. Noen av dem er kul. Noen av dem er smertefullt vanskelig. Ja, men den er klar. Den er klar, ja. Bank i bordet. Jeg vet det er bare en Painting the planet yellow. Painting the planet yellow. Ok, det var dårlig, ikke? Ja. Jeg liker at det er retro bakgrunnen. Ja. Yeah. It's cool. Er det noen sånne Player ting? Player 2 kunne ha spilt originalen Mario i bakgrunnen. Det har faktisk vært litt artig. Åh, ja. Åh, ikke bli med den da, Kiss. Der, ja. Mario. Åh, Mario. Det der får du ikke til. Hva sa jeg? Men... Nei, jeg skjønte egentlig den. Fordi gravity og sånn. Because gravity. Gravity falls. Det er en plass i Fallout, tror jeg. Fallout 3. Ja, men da tar vi sånn, nei. Ja, ellers så dør du. Ferdig for det. Ikke så bra, da. Det er din penger. Ja, det er vanskelig å se hvor den er henne i 3D-space, skal jeg si. Åh! Men, kan vi ikke... Må jeg gjøre sånn her? Ja. Det er shenanigans. Så vi må gå dit, og så tilbake, og så hente... Ja. Bullshit. Litt bullshit, men sånn... Hæ? What? Hva skjedde nå? Jeg aner ikke. Shit. Oh. I got this. I got this. Nå er det bare å hoppe når den er ferdig. Så er det good to go.
Bling. Painting the planet yellow, du. My ass. Det ble noe grønn, da, men ok. Jeg liker at alle fiendene forsvinner, eller fiendene forsvinner. Okay. Så nå får du en stjerne, og så sier vi takk for i dag, og snakkes i morgen. Det var bra egentlig, siden jeg drakk så mye vann i sted, så jeg belaget meg egentlig. Åh, du må på do? Jeg belaget meg på å gå på do. Så jeg var liksom... Det var derfor du ble skuffet. Blæra han kom til den nivåen der, at siden episoden er slutt, så kan jeg være klart å pisse nå. Og så bare... Ja, ok. Så...